Ja! Yeah! Pappa, noen har hivet noe rart i doen med masse søppel. Doen er tett. Hei, unge! Jeg har noe dårlig nyhet. Doen er tett. Doen er ødelagt. Vi må bruke feriepenger til å fikse doen. Dessverre blir det ingen Disneyland-tur i år. Det er derfor man ikke skal kaste søppel i doen. Jeg er helt enig. Bæsj-tiss og dopapir! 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 Bæsj-tiss og dopapir!